President, jeg har nå det siste halvandet året brukt mye av tid til å forhandle med regjeringen. Jeg har lært at hvis vi har en frist, så klarer vi å bli enige. Kan statsministeren gi oss en frist for når vi skal bli enige om dette? I dette salen, sånn at den forplikter. Jeg tror at representanten Skei Grande da mener den varige løsningen. Og dette har vi jo løpende dialog med om når vi klarer å få en formulering som alle fire partiene er enige om vil fungere. Vi trodde vi hadde en som vi sendte på høring. Jeg har alle forhåpninger til at dette er rett rundt hjørnet, og at det i alle fall er på plass før jul. Men vi må være sikre på at vi har truffet planken på det som var enigheten vår. Og dette er vanskelig just, nemlig at vi skal legge mer vekt på barnas beste, men at det ikke er en åpen lovedør for at alle skal få lov å bli.